Vi skal kikke på søndagens V65-omgang på Klosterskogen. Og Espen, du har funnet en banker til oss i den tredje avdelingen til Twin to Lose som årsdebuterer. Hvor sikker er du på at dette er en vinner? Nei, jeg sleit med å finne banken omgangen her. Det er pekt seg ut et par hester i mange av løpet. Og nummer 8, Twin to Lose, kom ut etter pause, som du sier. Og litt usikker på hvordan formen er. Dette er for hestens siste løp på Jarlsberg 25.11. Og hesten som er nærmest til mål her, det er Wunders Caviar, som har startspor 9 i dette feltet her. Jeg er litt usikker på hva Høytomt velger å gjøre, hvordan formen er. Vi får høre litt hva de sier fra Elisabeth Sagmo, treneren, og hva slags ambisjoner du har. Men ut fra hvordan det så ut i fjor, så er det en hest som har mer inne. Og ja, sporet er langt ut på vingen, men det er ikke all verdens av motstand innvendig her. Så jeg tror nok Høytomt, hvis han kjører litt etter hvert, så kan nok han få overtatt teten, og da skal det være en veldig god sjanse. Men som sagt, litt usikker på hvordan opplegget og sånn blir, så helt sikker er jeg ikke, men det var det nærmeste jeg kom. Ja, litt usikker er man alltid når hestene kommer ut etter pause. En lås har du funnet i V65, 2-9 dansken og 1 greed. Er det et sikkert lås? Ja, det tror jeg. 9 dansken var veldig god første gang ut på norsk jord sist. 1 greed avslutta bra. Her har vi nummer 9, dansken, som debuterte for Per Gottling, Lars van Kolle i sulken, vinner veldig enkelt. Nå er det bakspor, og det er en hest fra Brennesdalen der i startspor 1. Greed avslutta bra sist mot to gode hester. Kommer helt ytterst i banen her for Tengsereid og blir tredje, da det så bra ut. Er vel den hesten som går fortest nedover oppløpet av alle. Så jeg synes om en greed skal være med, stå fint til. Så 1 og 9, vi låser på de i V65-2. Og nylås i V65-4, 1 SJ's All in All, 3 I Think I'm a Genius. Begge hestene har blitt nummer 2 i sine 2 siste starter. Nå vinner en av dem. Ja, jeg tror det. Nummer 3, I Think I'm a Genius. Jeg vurderte en sjansebanker på den, for den er rask ut. Første gang ut på sprint nå, og går sine beste løp i tett. Nummer 1, SJ's All in All, fullførte bra sist på Kloster. Ble dødens hele veien, og fikk aldri tak i LJ Sonador, men er bra til annen her, og har egentlig levert gode løp hele tiden. Men 3 I Think I'm a Genius, jeg tror den henter en lengde på SJ's All in All, og da skal det være en bra sjanse, tror jeg. Men litt usikker er jeg, så 1 og 3 vi låser på de i V65-4. Da går vi til V65-finalen, og 5 Super Strong som årsdebuterer kommer ut i ny regi. Hvordan setter du hesten inn i løpet? Ja, det er spennende. Rett og slett veldig spennende. Kommer ut nå i regi Lars Magnus Søvik, og har gjort gode løp i Bergen. Var vel, hvor mange løp gikk inn i fjor? Var vel på tripperen i Mangarem i hvert fall. Var på tripperen i 16 av 20 løp og vant 4. Løpet sist her så klarer han akkurat ikke å holde unna da, for Linz Tannic. Dette er fra Bergen 20. desember. Linn Stanick blir litt for god. Spennende nå i ny regi, og motstandsmessig så har du nummer 3, Kemia Starlight, som er rask ut, men skal vel helst ha sprintdistans, og er vel sugen på å slippe der, tror jeg, i dalen. Og så har du nummer 6, Impression, som kommer ut etter pause. Litt usikker på hvordan formen er. Du har 8, Falcon Dragon, som er en bra hest når den fungerer, men Super Strong i ny regi, det er spennende og kan være en sjanse å ta i finalen. Det var spaltene. 2 avdelinger igjen, V65-1 og V65-5. Noe å legge til om de to? Ja, V65-1 så er det nummer 12, Kaptein Kuling, da, som har jo stolpe i raden og har vært god hele tida. Kommer ut etter pause nå. Vanskelig å vite hvordan formen er der, men han har det på stell, Gaustad, om dagen. Har gjort det bra i år. Så har du 6 Jentefuten. Vurderte faktisk å kjøre 3 lås, blir veldig kjedelig. Så 6 Jentefuten er en hest som har vært bra, måtte hente langt tillegg sist, og klarte akkurat ikke det, ble 2 år da. Så disse har pekt seg litt ut i V65-1. Og så har du V65-5, da, hvor 7 Tyreloke. Litt usikker på formen der. Du hadde 8 Kosodun som var ute nå sist igjen, og er variabel. Kosodun var god nest sist, men ikke all verden på Bjerke nå her forleden. Så litt åpent det løpet her. Jeg stoler liksom ikke helt på noen av de som kanskje er de antatt beste. Nei, men så har vi råd til å bruke litt penger også. Vi har gått tynt i en del avdelinger. 17.30 starter sendingen her på kanalen, og så er det innleveringsfrist klokken 18.15.